Hvit død. Sovjets krig mot Finland 1939-40 av Robert Edwards. Boka handler om vinterkrigen mellom Sovjetunionen og Finland fra 30.11.1939 til 12. mars 1940. Den viser hvordan Finland tapert kjempet mot den sovjetiske hæren, og hvilken effekt denne konflikten hadde på resten av verden. Har bibliografi. For å lese mer om boken, klikk linken under.